President, vi behandler denne lønnsøkningen i en tid hvor ulikheten i makt og rikdom øker i Norge, og hvor den folkelige uroen over økte forskjeller også er stigende. Mange folk med lite sliter, ikke minst fordi det er ført en politikk i Norge de siste årene som har gitt alt for mange av de som har minst beskjed om å stramme inn livreimen. Det gjelder kronikere som har fått økte egenandeler, det gjelder aleneforeldre som har fått dårligere stønadsordninger, det gjelder uføre forsørgere, det gjelder de mange på arbeidsavklaringspenger som har blitt lempet ut av ordningen bare de siste månedene. Og for kort tid tilbake så var det en svær demonstrasjon utenfor her av pensjonister som hadde reist fra hele landet for å protestere mot underreguleringen av pensjonene. Det har vært flere nulloppgjør på rad for pensjonistene. I år så viser beregningen at de får sånn ca. 35 kroner i måneden, president. Veldig lite, sammenlignet med den lønnen som flertallet på Stortinget er ferd med å bevilge til seg selv. Og da synes jeg det er på tide å stoppe opp og tenke oss om, fordi det vi gjør i dag, det er politikk. Det er signaler, og det handler om å ta ansvar for en samfunnsutvikling som går i feil retning, hvor de som har mye drar ifra, og hvor mange som har lite blir sittende igjen. Og det er også grunn til, president, å minne om at det blå flertallet i Stortinget ikke vil lenger ha trygdeoppgjøret til behandling før sommeren, sånn som det pleide før. Ikke vil innvilge pensjonistene forhandlingsrett. Og at vi har et arbeidsliv hvor de 10% med de dårligste lønningene ikke har hatt reallønnsvekst de siste tiårene. Det er det her samfunnet vi skal finne en rimelig betaling for politikerne. I det her samfunnet er det vår oppgave å sørge for at vi tar vare på det sosiale limet, at vi kjemper for små forskjeller. Og da er dette, når så mange av de som har minst i det norske samfunnet, på ulike måter opplever å få det tøffere, en tid for å holde igjen. Det er en tid for å gi de som har mest beskjed om å stramme inn. For eksempel burde vi ta et skikkelig oppgjør med topplederlønningene i staten. Og skal vi få til det, så er det klokt av Stortinget å gå foran. Stortinget kan gå foran i dag ved å si at så lenge pensjonene underreguleres på et så lavt nivå, så vil vi knytte vår egen lønn til det. Derfor så bør stortingsrepresentantene, president, ikke få en krone mer i tillegg enn det pensjonistene får. Neste taler er representanten Bjørnar.